no price will be done. For my Lord, all in I'm not afraid of the dark.
Thank you.
Yeah.
slutt for i år. Nå har vi det gode dans her i 14 timer. Ja. Så da er det nå dansk i 14 timer, så er det mest på tid å slutte. Så på vegne av Tekstbyklubben så vil jeg først og fremst få takke alle musikerne som var med. Og det er ikke her nå, og det er ikke godde. Uten at det hadde kommet, så hadde det ikke blitt noe festival. Men så er vi også like avhengig av publikum. Det er litt trist å snakke her nå når det er så lite igjen. Jeg har sagt det. Takk til deg for at du er musiker. Men nå håper vi på neste år da, at vi kan få til noe ro. Vi er like usikre med som alle andre. Men jeg vil nå tro at dette hotellet blir til stående for nedfall, så at noen kjøper det. Og at de er interessert i å være med på et opplegg. En slik helg som vi har denne helgen. Så jeg er så optimist at jeg tror at det blir festival neste år. Men vi kan jo ikke love noe, men du må bare bestille rom. Det har vi gjort allerede, ja. Det får jeg jo gjøre da. Så man maker det også for å ligge her inne, så får vi være med i miljøet. Så, da vil vi ha det av og si takk til Strand Spelmannslag som avslutter. Og takk til alle sammen. Takk for i år.